Er du en enslig mann over 65 år med dårlig utdannelse og føler deg utstøtt? Da er du en gjennomsnittsperson på islamfiendtlige nettsider, påstås det på en foretatt undersøkelse. Jeg er over 65, ikke enslig, føler meg ikke utstøtt, har en noenlunde bra utdannelse, likevel visiterer jeg av og til islamfiendtlige nettsider for å få et innblikk i hva som foregår i disse fora. Jeg er også innom Islamnett fra tid til annen, og kikker av og til på blogger der venstreorienterte fremlegger sine argumenter. Kanskje er konklusjonen på den foretatte undersøkelsen at folk som måtte være kritisk til islam som religion er noen dumskaller som ikke vet bedre, stakkars. Sannsynligvis røyker de også mange av disse dumskallene, og det gjør jeg også, enda jeg vet at jeg burde slutte. Særlig fordi hjertet begynner å bli litt slitt her og der. At noen besøker visse nettsider behøver ikke nødvendigvis bety at de er enige med de som står på disse sidene. Og har en undersøkt hvilke andre nettsider disse dumskallene besøker? Undersøkelsen er grei nok den, men jeg er slett ikke sikker på at den gir grunnlag for å trekke særlig fornuftige konklusjoner.